Hallo internet, velkommen til en ny video på min kanal som heter Mikal. Jeg burde kanskje være I kamera når jeg tenker over det. Vi skal spille VR fordi det søndag, og det betyr simulator søndag. Og vi tilbake I... Hvor det? Der! Job simulator! Vi har to jobber igjen, som vi nesten ikke ser. By the way, folkens, nå kanalen på 45,000 abonnenter, som helt... Spinnvilt. Det langt mer enn jeg forventet at denne kanalen skulle få, altså når jeg først startet opp det prosjektet her. Så først og fremst må jeg bare si takk. Og så kan jeg også annonsere at når vi når 50,000 abonnenter, så skal jeg ha en motherfuckings 12 timers lang livestream. Som en sånn spesial, da vi har ikke hatt noen spesialer enda. Grunnen for at jeg ikke har fikset meg på håret, by the way, at man blir så svett å bruke det headsetet her, at det nesten jeg trenger en dusj når jeg ferdig. Det vi skal gjøre I dag at vi skal spille Office Worker, for det har jeg aldri jobbet som ever. Så her vi på kontoret. Passordet 101, akkurat som I virkeligheten. Men jeg trenger jo ikke den, jeg har jo kommelse til en gud. Men den kasser jeg bort her. That almost hurt. Fuck deg, jeg hater deg, jeg hater kona di, og jeg driter I barna dine, så slutt å snakke om det. Oi. Nei, jo. Du den her? Åja, kollegaer. Fuck dere. Åh, du så nerd. Det en grunn for at kona di var utro med deg. Med han der. Åh, det god. Keep busy and job more. Remember you are expendable. The company is not. Helt riktig. Vi har plante, veldig bra. Den skal vi ta vare på. En bok om the internet. Alright, den må vi lese. Jeg kan ingenting om internet, så den må vi ha her. How to job for dumb humans. Det perfekt for dere som ser på. Hvordan gjør man da? Take paper when ready. Det den her da. Get to work, ok. Workers would traditionally start their day with an addictive liquid stimulant. Åh! Wow! Får jeg? Jeg skal ha alle. Åh, det akkurat som karatena mi. Jeg kommer til å bli feit. Og så skal jeg... Jeg tar alt, det greit. Du skal få den. Og så den her. Åja, jeg må spise og drikke det. Hva? Hvordan jobber det her som tvinger meg til å drikke kaffe? Ah, digg. You're here forever. Tror dere naboen min blir fornøyd hvis jeg fyller opp en kopp med veldig varm kaffe? Og så... Oh, a message! Now you're ready to start your day. Nice. It's time for computer. Wake up, computer! Åh, jeg må koble strømmen nå, ja. Sånn. Type in your password. Hold kjeft! Jeg skal se hva disse bilder har her. Ikke noen grumsete bilder. Det her kiden min? Eller printeren? Det her printeren? Åh! Åh! Det meg på ferie med kiden min. Min kiden min suger, så jeg vil ikke ha det bildet der. Sånn. Ok, vi skal sjekke e-post, ja. Nei, hvordan... E-mail. Åh, herregud! Your computer is corrupted. Does your life sucks? I need to borrow some money. Okay, delete all. The freedom of inbox zero. Hell yeah! Hey, kompis! Kompis! Jeg har noen rester til deg, jeg. Vær så god. Why is it not 5 o'clock yet? Kos deg. Take paper when ready. Mer jobb! Dette var en chill jobb, da. Det ikke noen andre rydde opp. Ja, jeg ser jo alltid opptatt ut. Let's make some business. Johnson, I'm counting on you to paradigm shift. Those optimizations. You can... Hvorfor ingen heite dame på kontoret her, da? Hey, human. Hallo? Good job. I would think of giving you a promotion. Ja, det synes jeg. If nothing goes wrong in the next 10 seconds, the job's yours. Ja. Come on. You see, that's why I like you. Hell yeah! Yes! Yes! Human assistant to the supervisor. HAHA! Ser du det her, eller? Hæ? Se på det her! Så god jeg! Dere taper, ass! Skal ha den her. Og så planter han meg. Hallo? Nei. Hei, sjef.
Yes. I notice you've logged in, so I'm here to give you your first task of the day. We need to bring some new bots on board, so look through your resumes and find two bots to hire. Og skal jeg ansette folk? Digg, ok. Resumes, hvor de? Ja, der ja, ok. Alright, så her vi kandidatene våre. Make sure you pick the best bots for the job. Bandit bot, veldig sketchy. Kan kjøre bil. Ansatt. Nummer 1 her. Hva mer har vi her? This is the happiest day of my life. Turistbot. Nei. Hey, that was a pretty nice throw. Safaribot, leadership. God bart. Nei. Howdy, neighbor. Hipsterbot. Hei, fuck off. Enda en banditbot. Yes, sir. Dere to, ansatt. Noen må virkelig rydde opp her, ass. Have you seen the latest sales report? Hva om vi selger glass? Load up the old spreadsheet program and fix these numbers. Profit manager 99, it's easy. Ok, hvor er CD-rom? Ja, det er her kanskje. Og det her er lenge som jeg har gjort. Og det her er min barndom. Hoppe! Alright, skal vi se på selskapet her. Vi har tjent $500. Og vi har brukt 7 millioner på hot sauce. Åja, ok. Kjør sånn. Null. Null? Herregud. Skal huske det var sånn her i virkeligheten nå. Sånn! Lette seg gjort. Time for lunch. Åh! At midday, humans would interact with primitive robots known as vending machines to obtain food. Ok! Men jeg har ikke noe penger jeg, for det. Så det jeg skal gjøre er at jeg skal... Jeg må mose inn penger her, da. Så skal jeg velge hva jeg har lyst på. Burrito. Looks delicious. Ja, enjoy your meal, human. Ja, takk, takk. Nom. Hey, coworker. Can you get me a... Candy bar. Nei! Jeg tar pengene dine, da. Skal du ha candy bar, var det du sa? Looks like it's stuck. Sadly, this was common with early generations of robots. Hva må jeg gjøre da? Ja, nice! Oi! Det var synd. Ja, jeg gjorde det. Åh, får jeg mer penger? Ja, nice. Hyggelig da. Holder det, eller? Vær så god. Jeg hater deg. Åh, er det to av dere der? Hvis jeg gjør sånn her. Oi. Hva? Det er jo ikke noe der, jo! Hva? Du er jo ikke ekte engang, jo! Hva er det her for noe? I'm on to you. Hey, coworker, over here. Get on your computer and check out these hilarious pictures. Skal du sende meg sånne 9gag-memes nå? Coworker sent you a link. Has you hired new employees, then fire you. Ha! Cancel. Ask for money and a date in the same work email. Det høres som meg, det. Not sure if I hate my job or just hate passport. Ha! Så jeg skal lage en PowerDot presentation? Ok, ja, ja. Hei, kompis, skal du passe på denne? Howdy, neighbor. Let's make a business presentation. Let's go. Choose color and team. Motivational. You can be good enough. Next. Call to action. Selvfølgelig. Som for eksempel. Trykk linker på denne videoen. Akkurat nå. Jeg håper jeg ser på kamera. Jeg bare gjør sånn. Trykk linker. Alle som ser på. Bam, bam. In conclusion. Jobb more. Helt enig. Ok. Nice. Oi, gikk strømmen der, eller? Er jeg ferdig på jobb? Åja, nei, vi skal se på, ok. So, you ready to go through this presentation? Ja. Here's the clicker. Use the button to go through your slides. Åh, nice. Skal jeg nå liksom presentere jobben min? Ok. Velkommen, folkens. Velkommen til min presentasjon.
Det som viktig at dere kan bli gode nok, men ingen bedre enn meg. Boom! Her det masse bilder som jeg har funnet på Google Images. Ta dere god tid, se på alle sammen. Her står det masse, det memes, ikke sant? Det gøy. Bra for arbeidsmoralen. Boom! Vi tjener masse penger. Ser dere det, folkens? På grunn av meg, så dette selskapet det beste selskapet i hele landet. Boom! Så i konklusjon, jobb mer, spesielt deg. Jeg vet. Jeg håper jeg blir sjef her snart, så skal jeg sparke deg. Er det noen som skal pensjonere seg? Hva er det jeg har lyst til å gi til mine fellow ansatte? Som viser at jeg virkelig, virkelig bryr meg. Hva med den her? Den har jeg spart på lenge. Vær så god. Ja, yes! Ok, love letter. Det mener jeg. Go. I emotion you. Bam! Fordi jeg glad for at den personen her slutter. Bam! Things aren't going too well. We need to find a couple bots we can let go. Åh! Får jeg lov til å sparke folk? Ok. Alright, han her ansatte jo jeg. Så han, du sparken, det er jeg veldig glad i. Du er kjempefint. Han her, old fashion, men det. Performance, Han er gammeldags. Det er viktig å ha i et arbeidsmiljø. Må tenke på hva som har skjedd i fortiden, vet du. Han her, han fancy, det liker vi ikke. Han elegant, hell no. Get the fuck out, du har sparken. Vet du hva? Du har også sparken. Ja, fuck off, du har også sparken, bare for gøy. Han har sparken, folkens. Synd for deg! Synd for deg! In the office, co-workers would converse around the liquid dispenser. Nice. Man, did you hear that bot 2272 got fired? Man, that's notable. Jeg så litt interessert til å høre hva du har å snakke om, men jeg skal ha brillene med. Stikk av! Jeg driver faktisk og jobber her, gutta, og så kommer dere bare og plager meg. Det har ikke jeg tid til. Se her! Det er viktige ting å gjøre. Funker det her? Æsj, for hvor stygge de var! To sekunder her. Dette er min familie. Så mye bedre enn din. Vær så god. Ja, jeg vet. Sønnen min er en skuffelse da. Noen må virkelig rydde opp her. Hallo, human. Hallo, sjef. Here's the thing. Bossbot needs to go away for a while. And you've been doing a really good job. Jeg vet. So I'd like to offer you a promotion. Yes! Yes! Happy promotion. Hva? Happy promotion. Haha, dere taper oss. Må jeg blåse? Nei, jeg vil ikke dele, da! Men det går bra. Vent litt, får jeg en gang? Hold kjeft, jeg er sjefen din. Ok, har jeg? Meg? Dennis Vareide, hva er det gave? Jeg vet ikke helt om jeg er klar for det her. Hvordan åpner jeg den? Jeg vil åpne den. Åh, jeg er veldig spent. Vent litt. Fuck deg. Senior mid boss aim! Bare, haha. Work hard, go home. Alle skal jobbe hardt. Er ikke jeg sjef? Jeg er vel sjefen din snart? Takk skal du ha. Har jeg rundet spillet nå? Er vi ferdige nå? Dette er den beste jobben jeg har hatt i hele mitt liv. Herregud, hvor svettig jeg er. Hvis du vil se flere videoer, så er de akkurat der. Så det er bare å trykke akkurat der, rett over oppvasken som jeg ikke har tatt enda. Så sjekk ut den videoen der, og tusen takk for at du så på. Ha det!